Strak I kroppen, armene opp. Se langt fram, lena ut og sats ifra. 3, 2, 1, go! Det jo livsfarlig. Aldri igjen. Aldri igjen. Fy faen. Fy faen. Har du noe kult da? Åh, helt jævlig. Får du bare på andre siden her I tillegg, og så får du hodet rundt på andre siden av tallet. Sånn. Kjempebra! Ja.